Hei og velkommen til en gjennomgang av Nykode. Vi begynte å kommentere denne her i begynnelsen av november, etter at aksjen har vært under press siden slutten av september og inn i begynnelsen av november. Selgerne hadde kontrollen, og korreksjonene var små. Det var nedsalg, og det var emisjon, og det var tvangssalg. Og mange har kommet seg ut i den perioden her. Det som jeg da ser som er veldig interessant, det er at når du får den første korrigeringen, altså første rekylen opp, og kjøperne er litt ferdig, og du kommer ned igjen, men du får en høyere bunn sett mot den forrige. Denne høyere bunnen her er ganske viktig, for den signaliserer at selgerne er ferdig, og at det er duket for en ytterligere rekyl. Og når han tar ut den toppen her, da har kjøperne kontrollen på kort sikt. Og det er det egentlig det vi så. Dette her er en kommentar fra 15. november. Vi hopper over til en kommentar fra 17. 17. november var kursen kommet nærmere kjøpsignalet på 19,20. Og den testet forrige topp og det som var den første motstandsbeltet. Så den måtte igjennom. Dette er det mellomlangsiktige bildet til Nykode. Hver strek er en uke. Dette er ukeperspektivet. Vi ser at aksjen har trendet ned i denne perioden siden oktober i fjor. Det som er denne korreksjonen har vært den sterkeste vi har sett. Og dermed så tror jeg i denne runden man er i nå, så tror jeg ikke man skal ta i mer enn opp til den gule linjen, som betyr sånn ca. 50% av denne nedgangen her man skal hente inn. Kjøpsignalet ved 1920 har kursmål 22,75, og det er omtrent midt oppi denne trenden. Så det er kursmålet som jeg setter, og som objektive signalene setter for denne bevegelsen. Men dette her er aksjer som er svært volatile. Så de kan gå mye lenger enn det, men opp mot disse nivåene så er jeg fornøyd. Dagperspektivet begynner å se ganske strukket ut i det korte bildet. Han sluttet på høyeste i dag. Det indikerer med at kjøperne har kontrollen. Vi ser at 50-dagerssnittet kommer inn som motstand rett over dagens nivåer. Og at den henter igjen 50% rett opp mot kursmålet, som er 22,75. Han kommer direkte opp fra den høyre bunnen her ved 17-nivå. Kommer det inn shortcovering nå, så betyr ikke 50 dager eller dette nivået her noe som helst. Hvis det kommer inn shortcovering, da kan det gå rett gjennom. Vi så på Autostore og Scatec at de gikk veldig bra på blant annet shortcovering. Så det er veldig vanskelig å vite hvor sånne aksjer som dette her skal toppe ut, og spesielt etter hvor selgerne er blitt tynna ordentlig ut i en periode i forkant. Og kommer inn shortcoding her, så er ikke materialet igjen for dem. Så det skal man ha i bakhuet, altså det er nesten umulig å vite. Man må bare ta gevinster der hvor man føler at man er fornøyd. Og dette her er en nedtrendsaksje, så det er ikke noe bullish mellomlangsiktig setup vi har med å gjøre her. Det er ingen trender som brytes, annet enn den korte, men det har den gjort før, og den er lavere. Den er jo fortsatt på nivå med det nivået her borte i mars. Så ta gevinster når man føler for det. Takk for meg.